Vet du hvor mange drueklasser det går på en flask? Nei, nå er jeg spent. Ja, du vet ikke? Nei, jeg vet ikke heller. Men du vet det. Du ser vinkjenn her da. Ja. Du vet at dette er oliven. Jeg vet det er oliven. Jeg vet det. Vinkjennere er de kanskje ikke. Det er jo bare kart. Men da passer det jo bra å ta med Oddbjørn Hjelmeset og Vidar Riseth på Vin- og Olivengård i Kroatia. Å, fy faen. Favoritten er pappvin. Vin, det kan jeg, Oddbjørn. Stemningen er det i hvert fall ikke noe å si på. Selv om begge røk ut av Mesternes Mester. Men Oddbjørn, det er jo forskjellige vinmenyer her, og vi må jo velge en vinmeny. Hva skal vi gå for da? Vi har jo god tid nå. Vi er jo slått ut. Vi er slått ut, vi er slått ut, så vi har god tid, så... Ja, her, ja. Oh, la la! I think we try this one, it takes 2-3 hours to drink. Vi må ringe Emil. Emil sitter jo alene i... Vi greier jo ikke alltid alene. Emil? Kan du komme? Du er jo utslått, du også. Ja, ja, ja. Kom, og så kakker du på døra, så skal jeg komme åten. Du må gå ut. Jeg skal komme åten. I kutt. Nå må du avgi deg. Ja, jeg skal gå, Alla. Hei, hei, Emil. Skal du ha noe å drikke? Jeg tenkte det. Ja? Skål, da. Hyggelig du tok turen, Emil. Ja. Du har slått ut, du også. Hyggelig at det har vært slått ut, skuter. Faster! Lag av en TV, Anne. Nå skal selge ditt VG-TV, Anne. Men du... Blitt skolegutt? Ja, det er det. Begynner på skolen, altså. Det for å si sånn, Vidar og jeg var ikke inne på den tanken. Vi tok jobb. Har vi fagbrev som rødlegger det, Bjørn? Og en ting som er helt sikkert. Hvis noen får besøk av Vidar Riseth på oss og skifter en krane, ring en ny rødlegger. Ha forsikring. Etter å ha skålt seg gjennom halve menyen, er det på tide med en omvisning på Vingo. Nå snakker vi. På dessertvin. Her er jeg kunne drikke til dessertvin. Nå er det god, det. Kan jeg faktisk ete av to desserter? Dette var jo helt fantastisk. Herregud. Dette her må jo si at det må være første året der jeg har virkelig hatt det moro på Mesternes Mester. Ja. Maestro del Maestro!